Det er et veldig funksjonelt transportmiddel, med tanke på at du kommer deg frem smidig og enkelt, forbi det som har med bilkø å gjøre, eller eventuelt bomringer. Du har samtidig muligheten til å gjøre alt det som en sykkel normalt gjør, altså sykle på fortauet etter de reglene som gjelder der, komme seg gjennom gågater, ta noen snarveier her og der gjennom forbi noen hus hvor biler ville vært for store, og du slipper, ikke minst, å tenke på å lete etter en parkeringsplass når du har kommet fram dit du skal. På en Bosch-utstyrt modell så får du altså et batteri med mye effekt, det vil si at det varer en god stund, og en motor som hjelper deg nesten uten at du merker det. I tillegg, oppe på styret, har vi et display som viser godt alt du trenger å vite fra en normal sykkelcomputer. Selvfølgelig også hvor mye effekt det er igjen på batteriet. Du kan også justere hvor mye hjelp du skal få, slik at du eventuelt kan legge ut på enda lengre turer. Skal du ut på en 12-milstur, kan det være lurt å trykke seg ned og kjøre på sport- eller turnivå. Normalt vil allikevel den batteripakken her på 400 watt-timer fra Bosch holde til godt opp til 10 mil, så lenge du ikke skal opp de aller bratteste bakkene på Tour de France-nivå.